Til naturfagstekster, som er en gruppe tekster som veldig ofte serverer informasjon som man som krever kritisk vurdering, og det står om naturfag, lesing av naturfag I læreplanen, at det inkluderer kritisk vurdering av hvordan informasjon fremstilles og brukes I argumenter, blant annet gjennom å kunne skille mellom data, antakelser, påstander, hypoteser og konklusjoner. Og det handler også om å lese nøyaktig, for naturfagstekster veldig ofte veldig sammensatte. De består ikke bare av løpende tekst. De veldig ofte sammensatt av tekstbokster og figurtekster, billedtekster. Ja, for eksempel sånn som denne, om Freiafuglen, som forteller historien om hvordan den havnet på hvordan marabostorken havnet på Freia-sjokoladen og en tegnekonkurranse og en sørgelig ende for han som vant for han druknet når han skulle bruke pengene på en båtreise for eksempel men det underordnet akkurat her det spørsmålet som jeg vil vise dere her det hva grunnen til at marabostorken fredet og hvis man skal tenke hva man tror. Hvorfor en fugl fredet? Og ikke leser så nøyaktig hva som står I teksten der, så kan man for eksempel tenke at den utrydningstruet. Det ganske vanlig årsak til å frede fugler. Eller siden dette handler om Freia-fuglen, at den beskyttet av selskapet Freia. Eller at den har status som nasjonalfugl. Eller at den gjør nytte for seg. Og det riktige svaret, det finner man I billedteksten, for der står det, og det var det 45% av elevene som oppdaget når de fikk eksempel der, der står det, marabostorken lever av døde råttnende dyr, så den nyttig og fredet som renovasjonsfugl. Jo mer sammensatte tekstene jo vanskeligere det å orientere seg I dem. Og dere ser at det ulike distraktorer, som vi kaller det, for å distrahere elevene til å svare feil, som plausible her, og som elevene har valgt, fordi de enten har bare antatt noe, som de tenker at det sikkert sånn det. Så det å lese nøyaktig egentlig ganske viktig. Dette en tekst som var med I nasjonalprøve for noen år siden, som viser da haien og hvor mange det som blir utsatt for haieangrep og en del andre ting. Det en typisk tekst som består av nesten ikke noe løpende tekst, men som ganske vanlig også, og som man finner ofte når man søker på nettet, så finner man sånne sammensatte tekster, og I andre publikasjoner. Og her altså spørsmålet, hvor mange mennesker ble drept av hai utenfor kysten av Sør-Afrika I 2006? Og da må jeg forstørre det litt for dere, tror jeg. For her ser dere svaret på en måte. Ser dere hvor mange som ble drept av hai utenfor kysten av Sør-Afrika I 2006? Jeg hører noen mumler ingen. Det riktig, fordi det hvis man ser på de andre framstillingene der, så står det dødsfall I parentes. Og det står alltid spesifisert hvis det dødsfall av angrepene. Så det altså 4 haiangrep, men ingen medførte dødsfall. Og da må man trekke konklusjoner og tolke om man må lese nøyaktig. Og dere ser at det var det faktisk 71% som svarte 4. Det var ikke de beste leserne. De beste leserne var I den gruppa som svarte ingen mennesker. Å reflektere kritisk, dette en annen tekst, som, hvor vi hadde lyst til å stille et spørsmål som vi lot være. Det var vanskelig. Men det spørsmålet... Ser det der? Vet vi sikkert at jorda hadde 2 måneder? Og for å vite noe sikkert, så må man jo lese hvordan denne vitenskapelige informasjonen framstilt. Den framstilt med henvisning til funn som forskerne har gjort, og som kan etterprøves? Det publisert? Hvordan det formulert I teksten? Og... her nå tror jeg faktisk jeg har gjort dette litt større, det håper jeg.
Ja. Jeg har gulet ut der hvor man må finne bevis for at det kanskje, altså at dette vet de. Sier forskerne, det bra nok bevis? Nå hevder to forskere. Det foreløpig ganske vagt, det ikke det? At det kan forklares. Forskerne tenker seg. Ja, men kom igjen da. Hva har de bevist det? Ifølge forskernes modell, ok, de har lagt en modell hvor de tenker seg at det kan være sånn. Hvordan forskerne tenker seg det? Det faktisk ingen beviser her for at dette vitenskapelig holdbart. Men det en interessant begynnelse på en teori, kanskje. Men når man leser vitenskapelige tekster, og dette populærvitenskapelig, dette fra illustrert vitenskap, som elevene etter hvert leser ganske mye, så må man være veldig obs på å være kritisk når det gjelder framstillingsmåte, fordi disse forskerne kan jo ikke bli tatt for juks ved å påstå at de faktisk vet det, når de bare har tenkt seg det og laget en modell. En annen utfordring med sammensatte tekster, det å lese nøyaktig alt som står i teksten. Og dette her handler om hvor mange klokka på Sydpolen. Hva slags klokkeslett skal man bruke midt på Sydpolpunktet? Og det står mye om det i teksten, men det kartet her som jeg skal forstørre litt mer for dere, som gir svaret. For der står det, en forsker som befinner seg i Tyskland ringer en kollega som jobber på en forskningsstasjon i Neumayr, øverst på kartet, der får de henvisning til det, klokka 17 tysk tid. Hva da klokka på forskningsstasjonen Neumayr? Og det handler om å lese nøyaktig. Der Neumayr, og der står det noe informasjon som ser sånn ut, som jeg forstørret for dere her nå. Forskningsstasjoner i Antarktis stiller klokka etter ulik zonetid. Og så står det da zonetid i heimlandet. Dette var en tekst som var på sidemålet for deg som har bokmål som hovedmål. Zonetid på avreisestaden og zonetid på oppholdsstaden. Og Neumayr har en oransje sirkel, altså det zonetid i heimlandet. Og det betyr at når han ringer til en kollega som klokka fem i Tyskland, så altså da zonetiden på Neumayr også klokka fem. Ganske vanskelig oppgave da. Det det, og det var en åpen oppgave. Det typiske feilsvaret var klokka 11, for de ser liksom bare, her står det 11 oppi her, eller 12 står det på Neumayr. Ja, 11 eller 12 har de svart. Og det betyr jo at de leser unøyaktig, men her det mye informasjon å holde styr på. De glemmer figurteksten. Og her kommer verden tett og tom, som Øystein også viste så vidt. Men jeg skal vise dere oppgaven, for den sånn, hvilken påstand om de hvite områdene på kartet stemmer, og da får elevene, skal vi se, ser dere hvordan kartet klarer dere å se hva som står her? Hva de røde og blå feltene betyr, ser dere det? Ja, fint. For det ganske vesentlig. A. Det mangler oppdaterte befolkningstall for disse områdene. For de hvite altså. Det her det bor færrest mennesker. Det her flesteparten av verdens befolkning bor. Det store øde områder i disse landene. Dette egentlig en regneoppgave? Det det noen ganger. Altså, det litt tallforståelse du må ha for å skjønne dette, at når det står at 5% av verdens befolkning bor på de blå områdene, og 5% bor på det røde området. Hva det da som riktig om de hvite? Resten. Og det var det 37% av elevene som klarte, men ikke fler. Vi har også gjort et ganske morsomt eksperiment med denne teksten her. Det var snakk om øyebevegelsesstudier og sånn, og det har vi gjort med denne teksten. Her har vi brukt sånn eye tracking, som det heter,
på to personer som leste denne teksten I de første 20 sekundene med den oppgaven som dere fikk nå, men uten svaralternativene. Bare sånn hvor, nei, ikke hvilken påstand stedet, hvor, jeg tror kanskje de fikk oppgaven. I hvert fall så skulle de, lese for å gjøre den oppgaven I 20 sekunder. Og hvordan leste de da? Og der ser dere ganske, to ganske forskjellige mønstre I de to leserne. Den ene, den første, til den turkise, altså dette viser jo da hvor har øynene gått hen, og der hvor det store sirkel, det betyr at der har personen oppholdt seg ganske lenge, og så hoppet rundt, begynner her oppe og går ja, opp og ned og rundt. Denne går ikke dit I det hele tatt, begynner her og går sånn, og leser veldig nøyaktig selve teksten. Den ene en erfaren leser, det andre en gjennomsnittlig åttendeklassing. Hvem hvem? Jeg kan si det. Dere kan gjette inni dere. Den erfarne leseren den turkise. Som skjønner at her spørsmålet å finne noe om disse områdene, går veldig mye fram og tilbake her, prøver å lese litt her, men kikker rundt I teksten og svarer riktig. Den grønne en gjennomsnittlig åttendeklassing som egentlig ikke klarte å svare riktig heller, men som går rett til den løpende teksten og styrer på der noe voldsomt og tenker, Som, og den forskningen til Anne Løvland den gjelder fortsatt. Elever har sterk tiltro til den skriftlige framstillingen, altså til verbalteksten. De tror ofte ikke at det ligger vesentlig informasjon I tekstbokster og bildetekster og illustrasjoner og bilder og tabeller og sånne ting. Så det, den